Gode kolleger, de siste årene har vi trykket HMS-slagordet «Alltid trygg» på arbeidsklærne våre, sammen med Proton-logoen. «Alltid trygg» er påminnelsen om at vi skal tenke sikkerhet i alt vi gjør. Og nå skal vi arrangere en HMS-uke, og det innebærer en hel uke med arrangementer, aktiviteter og samtaler, der sikkerhetskultur og trygghetskultur står i fokus. Her snakker vi om HMS i begrepets aller bredeste forstand. Ikke sant? Ja, det er helt riktig, Pernilla. H, det står for helse, og M står for miljø, og S-en, den står for sikkerhet. Og HMS, det handler altså om vernesko, sikringsutstyr, riktig bruk av hjelm. HMS handler også om å unngå ulykker når vi jobber i fabrikk, på tak, på en byggeplass, på lagre eller i bilen, ja, hvor som helst. Det handler om riktig sittestilling, og tastatur for å unngå ryggproblemer, og musearm hvis vi sitter for mye stille på kontoret. Det handler også om hvordan du har det på jobb, sammen med dine kollegaer og ledere. Alle vi som jobber i Proton skal ha et trygt og godt arbeidsmiljø, hver eneste dag. Vi pleier ofte å si at Proton skal være en helsefremmende og attraktiv arbeidsplass. Helsefremmende betyr mange ting man kan gjøre for å fremme og styrke helse. At vi melder oss på i Holmenkollstafetten er gøy, sosialt og bra for kondisen, altså helsefremmende. Men først og fremst handler begrepet helsefremmende om at vi håndterer og mestrer våre oppgaver, og at våre oppgaver oppleves som meningsfulle. Helsen vår fremmes også av at vi har tydelige mål, at vi vet hva som forventes av oss, og ikke minst at vi har trygge og gode relasjoner på jobb. Ingen skal bli syke av å være på jobben, hverken fysisk eller psykisk. Tvert om, det skal kjennes bra. Ja, det er jeg enig i. Det skal kjennes bra. Vi har en nullvisjon for arbeidsulykker i Proton. Alltid trygg er et uttrykk for dette. Vi har nå en rekordlang periode der vi har unngått skader med sykefravær både i Proton Entreprenør og i Proton. Det er bra. I denne sammenhengen er det også viktig å løfte frem H-en, som står for helse, og S-en, som står for sikkerhet. God sikkerhetskultur skapes gjennom et samspill mellom å følge våre sikkerhetsrutiner og et trygt og godt samhandlingsklima, der det er trygt å si fra og bry oss om hverandre. Det handler altså i høyeste grad også om arbeidsmiljøet på ditt skift, i ditt team, i din avdeling og i Proton som helhet. På samme måte som vi har en nullvisjon for arbeidsulykker, har vi også en nullvisjon for mobbing og trakassering på jobben. Det står allerede svart på hvitt i våre etiske retningslinjer. Husker du hva formuleringen er, Erik? Ja, Pernilla, det gjør jeg. Formuleringen er: vi behandler alle mennesker vi kommer i kontakt med i vårt arbeid med respekt og tillit. Vi godtar ikke mobbing av kollegaer, kunder, leverandører eller andre samarbeidspartnere. Det samme gjelder diskriminering på bakgrunn av blant annet religion, etnisitet, kjønn og legning. Alltid trygg handler altså både om å komme trygt hjem fra jobben uten fysiske skader, og at vi skal føle oss trygge på at vi blir behandlet med respekt og likeverd mens vi er på jobben. Ingen skal grue seg for å gå på jobben fordi vi frykter at vi skal bli utsatt for mobbing eller trakassering. En viktig del av en god sikkerhetskultur innebærer at vi må tørre å si fra når noe er feil. Derfor har vi både i Proton Entreprenør og i Proton innført kampanjer for å øke rapporteringen av uønskede hendelser. RUH-er. Det er så enkelt som at vi kan lære av våre feil. Vi kan oppdage små ting som kan føre til større alvorlige ting. Derfor er det viktig å understreke å si fra om feil som går på sikkerheten løs. Det er ikke sladring. Det er å ta ansvar og bry seg. Å si fra om feil bruk av sikkerhetsutstyr til en kompis er ikke å være en dårlig kollega, men en god kollega. I 2022 skal vi fortsette å belønne de som rapporterer om uønskede hendelser. Men jeg er også opptatt av at dere alle tør å si ifra hvis dere ser at kolleger ikke behandles bra. Hvis dere opplever at kolleger gjennom ord eller handlinger utsetter for hets eller hån, så er det i høyeste grad en uønsket hendelse. Og her kan også små ting, en liten slengbemerkning eller en sårende kommentar, bli starten på et større arbeidsmiljøproblem. Og HMS-uka er et uttrykk for at vi i Proton aldri må slutte å snakke om sikkerhetskultur i aller bredeste forstand. Og god historikk, det må ikke bli en sovepute. Det kan gå galt i morgen eller i dag, selv om det gikk bra i går. HMS og alltid trygg må sitte i ryggmargen vår. Det må være en refleks.
noe vi automatisk tenker på og aldri glemmer. Denne uka skal vi blant annet ha fokus på kompissjekk. Ta en ekstra sjekk på at kollegaen din bruker utstyret riktig. Kompissjekk er et fint begrep. I kompissjekk ligger det noe mer enn bare en form for rutinesjekk. Kompissjekk handler om å passe på hverandre. Det handler om å vise omsorg og omtanke for hverandre og våre nærmeste kolleger. Gjør mot andre det du vil at andre skal gjøre mot deg, heter det. Og det er noe av kjernen i det å skape en helsefremmende og attraktiv arbeidsplass. Det skal være trygt og godt på jobben på alle måter. Det føles godt å ha gode kolleger som bryr seg om at du har det bra. Vi kan fortsatt oppsummere det som alltid trygg. God HMS-uke!